Denne podcasten sponset av Firi. Kjøp krypto trygt og enkelt på en norsk kryptobørs. Bruk koden IMPRESSIONS og få opp til 265 kroner i kryptobelønning. Da vi tilbake med en ny episode av IMPRESSIONS pod, og vi har med oss Christian Veungen Berg. Velkommen til oss. Jo, tusen takk. Ingeniør og helsenerd, og står bak kontoen Biohacking Norge. Yes. Kan du fortelle kjapt hva biohacking er? Det et sånn ullent begrep. Vi har flere underkategorier, og det vel ingen som har tatt så veldig mye eierskap til, men det en som heter sånn, han heter Dave Asprey. Han har liksom sagt at det var noe han fant på. Ja. Men det blitt et stort begrep som egentlig handler om å gjøre selvtesting og selveksperimenter for å få bedre helse. Ja. Men biohacking kan være så mangt. Ja. Og det jeg vet ikke alltid om jeg egentlig har lyst til å bruke det ordet om meg selv. Nei. Fordi jeg har gått noen runder og tenkt, er det egentlig et positivt ord? Mm. Eller er det ikke? Men du kan definere det litt selv. Ja. Fordi biohacking, det låter litt mer sexy da, enn har vi noen annet norsk ord kanskje som kunne tatt over? Altså helseoptimalisering, ja. Helsemanipulering. Ja, du kan ha helseoptimalisering, det høres ut som noe som spyttet ut av FHI, holdt jeg på å si. Ja, ikke sant? Da det kjedelig med en gang. Det, hvis du smatter litt på ordet, eller smaker litt på ordet, så biohacker, eller biohacker, altså, det låter jo bedre. Det gjør jo det. Ja, det virker som du får til et eller annet som folk flest ikke skjønner. Ja, og så da kan man begynne å definere hva gjør en biohacker og alt det her, da, og da det så mye. Ja. Hvis du tar anabole steroider, det biohacking, ikke sant? Det jo en form for det, men ikke til det positive. Nei. Men det jo en måte å hacke kroppen på å bli dritsterk, da. Mhm. Og jeg tenker også at alle, de fleste, vel egentlig litt biohackere, fordi vi tar jo vaksiner. Mhm. Det jo for å forebygge og få bedre helse. Ja. Jeg putter det under kategorien biohacking da. Gjør det, ja. Ja. Putter du kaffe også da? Det jo hvorfor ikke? Performance enhancing drug, holdt jeg på å si. Ja. Bare at det legal. Ja, men altså, man går jo ikke ut og drikker kaffe, og så kaller man seg selv en biohacker. Nei. Men jeg går liksom ikke rundt selv og sier det, eller liksom, jeg har jo ikke biohacker i titlen min liksom. Men det låter så mye bedre, og det fanger litt oppmerksomhet. Det litt snart over det, ikke sant? Hvor lenge har du vært på en måte interessert i dette? Det er egentlig ikke så lenge. Jeg ganske ny. Ja. Så det startet for 2 år siden, mer eller mindre. Ja. Men det startet indirekte tidligere enn det, fordi i 2015 så spilte jeg veldig mye trommer. Mhm. Og jeg spilte i en dysteste sjangeren, death metal. Mm. Dødmetall, veldig ekstremt. Da går det fort. Da går det veldig fort. Jeg må ærlig innrømme at det en sjanger som jeg ikke hører fryktelig mye på. Nei. Men jeg var så fascinert av det fysiske du må få til når du spiller. Og jeg pushet meg så hardt til at jeg fikk en betennelse i høyre albu. Ja. Det er ikke overraskende. Nei, ikke sant? Og det det mange som får da. Og da får du noe som heter tennisalbuet. Ja. Musarm, kjært barn har mange navn. Og så dro jeg det så langt at jeg fikk en rift i scenefestet. Ja. Så jeg måtte legge musikken på hylla. Og da studerte jeg også. Så måtte jeg liksom fokusere alt på studiene. Og så måtte jeg bare komme meg gjennom med smertene. Mm. Og så etter hvert med tida så forsvant. Jeg ble 95% bedre, vil jeg si. Ja. Men inntil 2 år siden så fikk jeg et kjempestort tilbakefall. Og fikk i begge albumene, og ble sykemeldt i 9 måneder, ble deprimert, utviklet en slags angst for fremtiden min, ikke sant? Faen, hva skjer nå? Blir jeg ufør? Skal jeg liksom leve i smertehelvete og sånne ting? Mm. For det vanskelig å bruke hendene til alt vanlige oppgaver også. Alt. Ja. Alt du gjør er bare dritt, ikke sant? Ja. Du bruker hendene til absolutt alt. Ja. Skrive på mobilen, hvor vondt, ikke sant? Ta inn poser med mat fra bilen, ikke sant? Det var kjipt. Ja. Så det var ble en sånn litt mørkt kapittel da. Mm. Og så kom jeg over podcasten til David Sinclair. Mm. Den heter vel Lifespan, tror jeg. Og da liksom, den åpna opp
øynene mine på en ny måte om helse. Mm. Og det gjorde også at jeg tenkte, shit, den livsstilen min, den trenger en total renovering. Ja, bare for kontekst. Ja. David Sinclair, han jo da nummer en i longevity-forskning I verden, mener jeg, fra Harvard. Yes. Så han har masse mening om det. Ja, så han da på en måte, han var idolet mitt da, og han fikk meg inn I det der helsekjøret da. Ja. Og jeg slukte jo alt han hadde de podcastene, og liksom hva han gjorde, og kosttilskudd, og trening, og ja. Alt mulig. Alt mulig, og ja. Han jo en av de fremste forskerne vi har på ja. Aldring. For han mener, hvis du får korrekt med, men han mener at aldring egentlig en sykdom. Ja, Og hvis du klarer å kurere det, så kan du stoppe aldring. Ja, og jeg likte så godt den tilnærmingen. På en måte, jeg synes det var en fin måte å angripe aldring på da, å kalle det en sykdom. Ja. Sykdom jo noe du vil bekjempe, ikke sant? Ja. Det bør være en allmenn interesse I det. Mm. Og de fremste som driver med helseoptimalisering for mot aldring da, det jo biohackere, ikke sant? Ja, det biohackere. Ja. Men det jo det der drømmen om å leve evig, drømmen om å leve et sunt og godt liv mye lenger enn man gjorde før. Dette jo på en måte, det jo veldig vinnende nå, føler jeg I alle fall. Det mange jeg prater med som på min alder. Men I, nå jo vi begge 35 år, begynner å kjenne at vi begynner I alle fall å kjenne at vi må gjøre riktig grep for å holde oss sunne og friske og fysisk aktive og dette her, men dette her med helse og på en måte ungdomskilden, dette her jo eldgammelt altså med Fountain of Youth og det mange som har prøvd back in the day også å finne ungdomskilden her. Men hva vil du si på en måte største feilene som du har funnet nå på de to årene som folk gjør rundt helse liksom? Jeg trente veldig mye før, så jeg hadde det allerede. Ja. Jeg konkurrerte I styrkeløft og holdt på med det og har stort sett vært aktiv hele livet. Ja. Men feilen, den lå I kostholdet. Ja. Ja. Jeg spiste akkurat hva jeg ville, spiste så mye godteri jeg ville og tenkte ikke noe mer over det. Nei. Så det kostholdet? Kostholdet. Ja, til normen. Ja. Det vel den største utfordringen vi har. Ja. Hva vil du si det største innholdet I kostholden som gjør som man har hatt høyeste effekt av å fjerne? Sukker. Sukker? Sukker, det den verste. Ja. Og det sier jo han, David Sinclair, han skyr sukker som pesten. Ja, ok. Altså, jeg skal ikke si at jeg 100% borte fra sukker. Nei. For jeg ikke perfekt, og jeg liksom begynt for to år siden, så jeg ikke helt maskin, liksom. Nei. Men det har jeg merket veldig. Å redusere sukker, ja. Og prøve å ha det 100% borte fra kostholdet, altså det, da det nesten magisk. Ja, men det det sukker, det ikke på en måte druer og druesukker. Og, nei, vi kan alt. Jo tilsatt sukker, altså raffinert sukker, ikke ja. Sant? Og sukker har jo også mange navn, da, men raffinert sukker liksom, holde seg unna det, ja. Og matvarer som tilsatt sukker. Men hvordan gjør du, for det jo sånn jeg tenker, når jeg lever mitt daglige liv, så går jeg rundt, og så spiser jeg det jeg holder på med, og så litt sånn, og så nå driver jeg faster da, så det på en måte å få ned kalorientaket på. Mm. Men jeg jo fra Sørlandet, vokst opp på bedehuset og ekstremt glad I bagevarer på grunn av det, ikke sant? Så det jo stadig noe, ikke sant? Så kommer det en kanelsnur, og så havner jeg ut på den, og så har de på kaffebrenneri, har de sånn der sjokoladeknute, som helt sinnssykt god. Og liksom, så alle disse tingene der, og så liksom, så du på hytta, og så skal jeg, ja, det sjokolade der, og så har du det liksom gående, da. Det jo, det å fjerne sukker helt, jo, det kan jo skje, men det utfordrende, kanskje. Det så utfordrende, det så vanskelig, og det fordi jeg har ikke greid det selv ennå, Nei. Å fjerne det helt. Nei. Det ikke umulig, men jeg vil kategorisere det som ekstremt vanskelig. Ja, I Norge. Ja, det vil jeg si. Ja. Fordi du blir bombardert med fristelse overalt. Ja. Som du sier, du skal inn og ha deg en kaffe, og så ligger en digg muffins der, ikke sant? Eller sjokoladebolle, eller whatever.
Og vetebak, så det jo fantastisk, ikke sant? Ja, det er vanskelig, og spesielt i sosiale sammenhenger også. Mm. Altså, jeg tror jeg nesten som hver gang jeg kommer hjem til noen, så blir jeg tilbudt enten en brus, eller en sjokolade, eller, ja. Et eller annet. Et eller annet. Ja. Veldig vanskelig. Ja. Og når du skal handle også, ikke sant? Det jo sukker overalt. Ja. Så det tøft. Og det jo fordi sukker såpass... avhengig, altså vi såpass avhengig av sukker, ikke sant? Mm. Så kroppen skriker etter det, og det kjenner jeg liksom. Hvis jeg går på en smell, så sitter den lenge i før jeg får den ut av systemet. Ja, og lenge da? Jeg tror jeg har en sånn gjennomsnittstid på 14 dager. Ja, hva en smell da? Full Freia sjokoladeplate? Ja, det er en skikkelig smell. Ja. det ja. En smell. Jeg driver og tester siste dagen i dag faktisk. Jeg har en blodsukkermåler her. Ja. Og da har jeg gått på noe smell med vilje for å se liksom, hvor gærent det kan bli da, med blodsukkeret. Mm. Og da, jeg kjenner jo da det kommer et sånn lattelig sug etter sukker som ja. Sitter igjen, ikke sant? Og det her må du kjempe imot. Ja. Men jeg begynner å bli vant til det, så det en kamp jeg tar dessverre for ofte. Ja. Men blir sterkere og sterkere i den kampen. Men det liksom, for det, når vi får da, når du tar stedet og spiser en full sjokoladeplate, så på en måte får vi tilført sukker igjen, og da kommer, da kickstarter du dette her suget igjen, mm. basically. Ja, ja fordi, man kan legge merke etter jul. Ja. Fy faen, ass, det sitter så lenge i. ja. Åh. Oh. Ja. Nei, det er jo veldig mye høytider i Norge, og det jo liksom, dette her sosiale aspekter også. Ja. Det noen som setter frem noe vetebakst. Så tenker jeg, må jo være hyggelig i tillegg. Mm. Jeg må spise det. Og da spiser jeg alt for mye, og så sier jeg, dette var kanon godt. Hva gjør de neste gang jeg kommer? Ja. Og da har de samme vetebaksten, ikke sant? Så det jo... Nei, ok. Men sukker liksom number one, da. Det number one, og, ikke sant? Som vi snakker om, den overalt. Kommer hjem til besteforeldre, ikke sant? Ja. Du fucked. Ja. Det kommer sukker på bordet, ikke sant? Ja. Og det den ja, det den verste. Ja. Absolutt. Hva hvis vi skal jobbe oss bitteren lenger ned på lista? Hva vil du sagt da? Neste, da vil jeg kanskje si... Vi tar vete da. Ja. Det liksom... folk har alltid sagt i alle år, det liksom tomme karbohydrater. Du får bare i deg masse karbohydrater, mm. uten noe spesiell næring rundt det. Ja. Igjen. Så brød. Ja, for eksempel. Ja. Det spiser jo sinnssykt mye brød i Norge i forhold til andre ja. Land. Men brød kommer i mange former da, så man kan endre på det her. Liksom. Du kan spise type brød som veldig grovt og sånne ting, men det gjør jo kanskje ikke de fleste. Nei. Og hvis du kjøper brød i butikken, så kan du banne på at det mye vete i det. Ja. Så jeg prøver så godt det lar seg gjøre å unngå vete også. Ja. Ok. Ja, for det jeg husker jeg jobbet litt i Sverige og sånn der, og han der ene fyren der, han refset oss, han bare, ja, det er smørgås til alt, liksom. Ja, og du har brød til middag. Jeg bare, ja. Han bare, ja, du kan spise ting uten brød, du vet det. Jeg bare, ja, ok. Men han mente i alle fall det var helt sinnssykt mye brød i Norge. Ja, det var brød hele tiden. Det er brød hele tiden. Mm. Og nå har kanskje ikke jeg, brød faktisk kuttet ut lenge før jeg ble interessert i helse, fordi jeg liksom, jeg vet ikke, jeg ble dritt lei. Ja. Så jeg har kanskje kuttet brød i snart 10 år, om ikke lenger. Så, men når jeg ser på andre, så er det folk greier liksom ikke å tenke seg lunsj, frokost. Altså, det brød, ja. Ikke sant? Ja, for det hvis jeg, ah, ok, du skal ha lunsj da, og så skal du fyre opp et par kyllinglår eller noe sånt her, så tenker jo folk flest i nordmenn at det liksom, det, da vi på middag. Ja. Det hører ikke hjemme i lunsj-kategorien dette. Ja, ikke sant? Det liksom middag-mat. Nei, ok. Det litt det. Og så, vete nummer to, nummer tre. Da må vi kanskje inn på noe... Da det jo transfett, da. Da ser vi ikke så mye av det, lenger. Nei. Men dårlig fett, det ja. Noe bør man unngå, da. Hva er det? For eksempel, hvis du har rapsolje og steker det veldig hardt, ja. Så får du en annen forbindelse i olja, og da får du deg noe dårlig fett. Samme skjer med olivenolje også. Ja, ok. Tåler ikke så veldig høy av varme. Nei. Så
det vel en del transfett i i animalsk produkter også. Mm. Men transfett var mer et problem tidligere. Vi ser ikke så mye av det nå, fordi vi har gått over til sånn frøholder og sånne ting. Ja. Men jeg vet du kan endre strukturen i fettet ved å utsette det for høye temperaturer, og da får du ting som ikke bra. Ja. Nå husker jeg ikke på stående fot akkurat detaljene, men... Nei, så i teorien der, for der bruker jeg jo olivenolje, mener jeg. Og så kjører mye eggerøre, det jeg veldig glad i. Ja. Og så, men da prøver jeg, for jeg synes eggerøre blir litt bedre hvis de ikke kjører litt lavere og varmere over litt lengre tid heller. Ja, for det er som, det er en grense, det er liksom en viss temperatur da, der du begynner å endre strukturen. Ja. Så det går til en viss grad liksom, men du har jo noen andre typer fetter da, som er en annen type fett som er mye mer egnet for hardere steking. Ja. Som kokosolje tåler mye mer. Smør tåler mye mer. Men kokosolje, det, for det jo liksom, ja det jo helt super wonder drug plutselig, men stemmer det? Så jeg ingen fettekspert, men jeg bruker kokosolje uten å tenke at det skal være farlig for meg. Ja. I det hele tatt. Det sikkert noen delte meninger om det, men jeg har ikke sett... Det spørs jo på mengde da. Alt handler om dosering da, men jeg har ikke liksom kommet over noe som gjør at tilsier at det her må du holde deg langt unna. Nei. Fordi det mye mer stabilt til steking, så jeg tenker det en positiv ting. Ja, jeg ser den. Men du kan jo sikkert bruke, prosessere mat med det, og så gjøre det negativt, kanskje? Kanskje, hvem vet. Nei, men ok, sukker, vekk med det, det nummer en, vete, og så passe på transfett. Ja. Ja, men som sagt, jeg tror ikke vi ser så mye til det lenger, men altså dårlig fett da. Ja. Og da det, der, det jo veldig kontroversielt det her med frøholder og sånne ting, ja. For det den der debatten mellom omega-6 og omega-3 forholdet. Og der har vi egentlig ikke noe solid vitenskap som sier at det ene eller det andre da. Nei. Men det er noen studier som peker i de retningene, og så det noen fageksperter som sier det, og så hvor skal man stå liksom, i det her? Og da tenker jeg, da, kan man ikke bare kjøre en helgardering da, og så vente at vi har den forskningen? Så jeg tenker, greit, da prøver jeg å unngå mest mulig av disse frøholdene, og så venter vi og ser. Kommer det om 5 år at, ja vet du hva, det her ikke noe problem? Ja, ok. Da kan jeg begynne å bruke det igjen. Ja. Ja, ok. Ja. Men jeg gjør for topp 3. Ja. Det er litt sånn der, vete, det skjønner jeg jo, sukker, det skjønner jeg, det får jeg med meg. Men disse her oljen og sånn der, det liksom, det er nesten sånn der, hvordan skal man vite hva som på en måte transfett og sånn der? Det jo nesten, vi burde hatt et kurs for hele greia her. For det litt sånn der, jeg føler det litt sånn der vanskelig å... manøvrere hele greia, selv om akkurat sukker skjønner jeg jo det. Jeg får med meg når det sukker i ting. Vi kan jo, for å gjøre det lett da, som en nummer 3 på fetten her, og så kan vi sette solsikkeolje. Ja. Den kommer ut som en versting da, når det kommer til de der omega-6 fettsyrene. Ja. Så hvis du tenker, nei, vi skal unngå solsikkeolje, det lett å forholde seg til. Ja, det lett å forholde seg til. Jeg helt enig. Jeg vet jo at rapsolje også inneholder en del omega-6, eller noe sånt. Ja. Men jeg tror, mener husk at solsikke er den verste. Men jeg prøver å unngå både solsikke og rapsolje, og så gønner jeg på med olivenolje, altså jeg elsker olivenolje, så ja. Det liksom ikke noe problem. Nei. Og så steker jeg i smør, kokos eller ghee. Ja. Ghee er da klarna smør. Ja, ok. Ja, men da begynner jeg å steke i kokos da. Det får bare kjøre på med det. Det har vi. Beste tipsene for å leve lenger? Hva vil du satte på nummer 1 der? Endre kostholdet. Ja. Og da, hvis jeg skal velge et spesifikt kosthold da, så er det middelhavskosthold. Ja. Vi har så god data på at den fungerer så bra. Og det er da? Blue Zones folka spiser jo det her. Det er de som har flest antall friske 100-åringer, ikke sant? Ja. Så det er liksom på en måte litt levende bevis da, at det her er type kosthold som er bra for deg. Mm. Og så er det litt sånn at vi bor jo i Skandinavia, så man kan begynne å diskutere, kanskje det finnes en variant for oss også, ikke sant? Mm. Men den er det vel ingen som
spiser her i dag i hvert fall lenger. Nei. Nå har vi en vestlig levestil, ikke sant? Så middelhavskost, det endre kosthold og gå til middelhavskost, det som nummer en, vil jeg sette da. Ja, vet vi at liksom det kostholdet der nede? For det jo et par ting med, uten å være slem mot disse her middelhavsbeboerne, mm. men det jo et par ting som de også har. Det ene jo på en måte veldig mye sol, mm. og så går de veldig mye på grunn av at de bor gjerne i byer som veldig, veldig gamle, så det lite... Det lite biler og sånn, og ikke så veldig matnyttig å kjøre biler rundt ofte. Så de går mye, beveger seg mye. Og så det jo, hvis du hadde spurt en tysker om hvor hardt middelhavsfolket jobber, så hadde han sagt at disse her slekker noe helt sinnssykt. så, og det kan jo da kanskje dras over til at de har et lavere stressnivå i livet. Tror du at disse tingene kan spille inn, eller det bare kostholdet som gjør at de lever lenger? Nei, det et samspill. Ja. Det flere faktorer. Ja. Men hvis du skulle ha et kraftig verktøy, da, og du kunne bare velge en ting, så hadde jeg valgt kosthold. Ja. Fordi man kan godt putte inn trening der også, men som jeg erfart meg selv, da, du kan ikke trene bort et dårlig kosthold. Nei. Dessverre. Det var det jeg trodde før. Ja. Derfor jeg pumpet jern og bare spiste det jeg ville, ikke sant? Og ga F i maten. Ja. Så, men det et samspill. Søvn, så, som du sier, de går mye. Men de, altså, hvis du drar til Sardina i Italia, da, eller Okinawa i Japan, så de går jo ikke på helsestudio og trener og pumper hjernen de. Nei, nei. Men de går jo mye, de bevegelse, veldig mye bevegelse. Ja. Så det jo positivt også. Veldig positivt. Så du må ikke løpe halvmaraton og benke 200 eller sånn. Du, nei. Bare det må gå. De har jo, jeg mener, det var en studie som var gjort på Amish-folket. Mm. De hadde en sånn gjennomsnittlig mengde med skritt på 18.000. Ja. Og de har jo nesten ingen forekomster av sånn aldersrelaterte sykdommer. Ja, nei. Så, ja, det litt interessant også. Ja, og det gjelder jo da sikkert for de samme på de bluesomsa da. Så bevegelse viktig, men det den der sammensetningen da, av kosthold og bevegelse, sosiale relasjoner, ikke jobbe seg ihjel, ikke sant? det jo et samspill dette her. Ja. Men ok, kostholdet til Middelhavet, hva det helt konkret de spiser der som så bra? De har rene råvarer. Ja. Veldig enkelt sagt. Det ikke ultraprosessert mat. Mm. De spiser rene produkter, og mange av de dyrker også produktene selv, så det liksom ikke tullet med på noen som helst måte. Og det alt fra salat til tomat til, mange av de spiser bønner, og så rent kjøtt hvis de spiser kjøtt, mm. fisk. Så det egentlig ganske basic, ren mat. Ja. Det som litt kult med de i Italia er at de spiser pasta. Mm. Og det kom nok som en bombe på mange, fordi man alltid sett på vete, som vi snakket om da, ja. Som noe fy-fy. Men det en annen kontekst, fordi de har kanskje en annen type korn, en industrivete da, mm. Som kanskje mye bedre for kroppen. Kanskje ikke så høyt innhold av gluten og så videre. Men de spiser pasta, så... Det er håp. Det er håp, ja. Ja, ja, ja. Så det ikke så, liksom at vi stryger med hvis vi tar en pasta carbonara. Det ikke sant, og da det, hva slags råvarer har blitt brukt til å lage den pastaen? Ja. Nei, det vet vi jo ikke. Men i Okinawa da, så spiser vi mye søtpotet også da. Ja. Det kan man sies. Men det også en blue zone. Det også en blue zone. Ja. Blue zone, der lever de over 100. Ja, eller altså de har størst forekomst av folk som eller størst forekomst av 100-åringer. Ja. Kan man si. Ok, så middelsavsdietten, den må vi kjøre, er mindre ultraprosessert, så ikke så mye råvarer, så bare råvarer rett på fjølet, holdt jeg på å si. Mm. Hva annet liksom gode tips for å leve lenger? Nå har jeg vært innom bevegelse og kosthold, altså da vil jeg si søvn. Ja. Søvn nok viktigere enn vi tror. Og så har du jo sosiale relasjoner. Det også veldig viktig. Ja. Ha et bra forhold til de rundt deg. Mm.
familie og venner og så videre. Ja, det leste jeg en studie på også, det er på en måte, for det, det å være lykkelig også. Hva er veien til lykke? Og det er liksom den sterkeste indikatoren på lykke. Det er jo, mange tror det er rikdom og ditt og datter, men det er gode relasjoner til de rundt det. Så gjerne litt dype også, tydeligvis. Jeg tror nok det. Mm. Så det er ikke, du trenger ikke ha liksom 200 mann som du er god venn med. Du trenger bare en liten gruppe som du er veldig god venn med, holdt på å si. Så det er største indikatoren på at du er lykkelig. Mm. Men det er jo sikkert, for det har jeg tenkt på veldig mange ganger også, at stress er jo på en måte, og angst og liksom denne type ting, det er jo, stress tenker jeg, det er positivt opp til en viss grad, og så blir det negativt igjen, og, men alle disse tingene her, liksom at hodet, du ikke har det bra da, det må jo gjøre at liksom kroppen ikke har det bra også, for det sitter jo, det henger jo sammen det da. Det du gjør, og det skal jeg innrømme, det er kanskje den største utfordringen jeg har slitt med, det er stress, og så sleit jeg litt med, fikk en utviklet en slags form for angst da, etter jeg var sykemeldt og armene gikk til helvete, og den kjenner meg litt på, og hvis du gjør alt det riktige, men enda sliter med stress og angst for eksempel da, så vil det ha en påvirkning på cellene. Ja. Så det er ganske fascinerende, så da, ikke sant, du må også kjempe den kampen her da, og prøve å gjøre noe med det. Ja. Den synes jeg er tøff. Ja. Fordi jeg kan ikke, jeg synes det er vanskelig å trene det bort, eller spise det bort. Ja, ja. Men liksom spising, eller trening er jo kanskje det enkleste, for det er bare, ok, nå skal vi inn her, og skal vi gjøre akkurat dette, og så bare mamang, får vi opp pulsen, og hjertepumper, og ditt og datt. Mat synes jeg er hakket vanskeligere, for det er så mye sosiale settinger og sånn der også, ja. Og så er jo den der vetebakste svakheten. Det er så godt med vetebakst. Men på hjernen så må du jo liksom, da må du begynne å forsvare på en måte hva du tar inn nesten av, og det er jo en utfordring her når vi jobber med sosiale medier, for det lever i en digital verden basically, ja. Så det er jo hvordan du på en måte forsvarer hodet ditt fra stress og angst og sånn. Men ja, har du noen gode tips der? Det er meditere. Det er vel en av de metodene jeg har funnet som fungerer ganske bra. Og en spesiell teknikk som heter kvadratisk pusting, eller boksepusting da. Mm. Hvor du puster inn på 4 sekunder, så holder du pusten i 4 sekunder, så puster du ut på 4 sekunder, holder nye 4 sekunder, og så begynner du på nytt. Ja. Veldig enkel teknikk å huske, som har hjulpet meg i situasjoner hvor jeg er stresset. Ja. Det er en kjempeenkel teknikk. Hvor mange ganger gjør du det da? Det gjør det så lenge du gidder. Ja. Jeg har ikke noe tall på hvor lenge du skal holde på. Gjør det 1 minutt, gjør du 10. Ja. Ja. Men det er i hvert fall en fin sånn mindfulness teknikk. Ja. Så inn 4 sekunder, holde i 4 sekunder, og så ut 4 sekunder. Ja. Rinse, repeat. Og da liksom, du ser fra en firkant, og det er 4 sekunder på alle disse sidene. Ja, så du spinner bare rundt den egentlig. Ja. Ja. Søvn. Ja. Hvordan sover man godt? Søvn er vel en av de... Det er noe jeg sliter med. Ja. Den er liksom, den jobber jeg fortsatt med. Men det er noen grep man kan gjøre. Det har vist seg det at hvis du har litt kjølig på soverommet, skal være veldig bra. Ha det mørkt skal være veldig bra. Så man kan begynne med de to, for du kan, det letteste hvis du sliter med søvn, det er å legge til rette for omgivelsene, ikke sant? Mm. Få det litt svalig på rommet, steng ut av lys, bort med mobilen selvfølgelig, ha dedikert sovested. Jeg hadde TV på soverommet, kuttet jeg helt ut. Ja. Rett og slett. Fordi du bør ha hjernen din, bør liksom tenke at når du kommer inn på rommet, åja, nå skal vi sove, ikke noen ting annet. Mm. Så legg til rette for søvn. Og en annen tips er at du ikke spiser så sent også. Ja. Fordi kroppen bruker fryktelig mye energi på å fordøye. Og når du skal sove, så vil du helst ikke bruke søvnen din på å fordøye mat. Så liksom stoppe...
Jeg vil si 4 timer i hvert fall, før man legger seg. Ikke spise. 4 timer før, ja. Ja, ja, ok. Men altså, du har jo andre som mye mer ekstrem på det, altså. Så hva som fasitsvaret på når du skal slutte, eller siste måltid før legetid, det jeg litt usikker på. Ja. Så der mange delte meninger. Men nå har jo jeg en liten gutt. Ja. Han holder på med av og til, så holder han på med intervaller nesten, på når han våken. Så det 1, 2, 3, 4, 5, og så bang, klokka 6, da skal vi opp. Og det game over. Hvordan på en måte skal du, og hvordan jobber man seg gjennom dette her liksom? Der har ikke jeg noen erfaring, for jeg har ikke barn. Nei. Og det som, ja, men jeg har tenkt i tankene, hvordan skal man håndtere det her? Fordi foreldre mister mange timer med søvn når man får ja. Barn. Ja. Og tenker jeg, det her, det må jo evolusjonen tatt hensyn til. Så ja. Det, vi nok ganske robuste, og vi nok designet for at det her skal vi tåle. Mhm. Men jeg har ikke noe teknikk eller verktøy på stående fot akkurat mot det her. Så hvordan løser man den? Og hvordan, altså, hva gjorde de under middelalderen for eksempel med det her? Jeg vet ikke. Nei, jeg vet heller ikke, men jeg leste en studie, når vi fikk han først, så leste jeg en studie som sa at i alle fall mødrene fikk et eller annet stoff inn i kroppen som gjorde at de tålte mye mindre søvn. At de var liksom også lurer, men det stod at de var mer alert også på natta. Så de våkner kjappere. Ja, men stemmer nok det. Ja, jeg lurer på det altså. Jeg husker ikke hvor jeg leste det der. Ja, for ikke sant, naturen pleier å fikse opp i tingene selv, ikke sant? Vi har hatt mange år på å utvikle oss. Ja. Så det må jo ha tatt hensyn til det her et eller annet sted, ikke sant? Jeg prøvde i hvert fall å lese meg opp på den der, for jeg skulle si det til kona da. Det du får jo noen stoffer inn her som gjør at du tåler mer. Ja. Det gikk ikke så bra det, men jeg prøvde det i hvert fall. Ok, men sove svalt, sove mørkt, munntape. Hvis du av den typen som tror du sover eller puster med munnen når du sover, prøv munntape. Ja. Det har kommet veldig i, det har blitt veldig populært med munntape. Ja. Pimplotion kjører jo på. Ja, og jeg har ikke prøvd munntape, men jeg ganske overbevist om at jeg puster med nesa når jeg sover. Ja. Veldig. Så, og hvis man lurer på det selv, så kan man jo, vet ikke, kanskje man kan filme seg selv mens man sover, og så finne ut av det, jeg vet ikke. Nei, kanskje. Kanskje. Det sikkert en app på iPhone også. Ja, sikkert. Som kan løse det rekordet når du... Når du, jeg prøvde å sove mer med Apple Watchen i alle fall nå i det siste, og bare se litt hvordan jeg sover. Ja. Og det mye opp og ned, altså. Det det. Ja, det ikke, det få lange strekk. Så det litt sånn, jeg tenker, det må jeg prøve å justere litt på. Jeg også prøver å trekke søvnen min med klokka, og det svinger, og det stemmer noen ganger ganske bra. Ja. Og så er det, det er litt sånn at hvis jeg våkner opp, og så ser jeg klokka sier at «Vet du hva, du har sovet bra?» tenker jeg, «Ja, det har jeg». Og noen andre dager så våkner jeg, og så sier klokka «Jeg sover dårlig, men jeg kjenner meg bra». Mm. Da hører jeg ikke på klokka. Nei. «Jeg sover bra». Ja. Og du trenger egentlig ikke en klokke til å fortelle deg at du har sovet bra. Nei. Du merker det fort selv. Ja. Men jeg tar alltid det positive ut av situasjonen. Ja. Ja, tenk positivt. Ja. Ah, ok, så munntape hvis det trengs. Ja, har du testet det? Ja, jeg har testet det. Jeg testet det en gang, og da mente jeg, første gang jeg testet det, så mente kona at jeg snorket gjennom teipen. Så hun sa det, du har bare munnen ned sånn halvveis igjen, men du snorker likevel. Så sa jeg, jeg vet ikke hvordan det er mulig, men ok, vi får jobbe med det. Men ja. Så nå, ja, jeg prøvde sånn der munnbite greier også. Mm. Det tror jeg funket, men det var ubehagelig, synes jeg. Ja. Så vi får jobbe videre med det der. Ja, for det er sånn at du ikke skal gnisse tenner, eller? Eller er det sånn å bite på, eller? Ja, det er sånn halvveis som biter på. Men jeg mener at liksom det er på grunn av at kjeven kommer frem når du snorker, eller noe sånt. Og hvis du har den der munngarden, så holder han liksom kjeven bak, sånn at du blir tvunget, da. Til å puste med nesa. Mm. Men jeg synes det var litt ubehagelig å sove med det, for du sover liksom med noe i kjeften da. Ja, da, og da er sånn poenget litt borte. Ja, det er litt sånn, ja, jeg vet ikke helt. Men ok, munntape for de som har lyst til å prøve det. Kjøtt, rødt kjøtt. Rødt kjøtt. Hva tenker du om det? Her blir det jo liksom spis
mindre og mindre rødt kjøtt. Det jo liksom... fordi det har, hvis jeg husker riktig, så det som forbruket av rødt kjøtt har gått ganske mye opp siden 80-tallet, men ja, så vi spiste faktisk mindre kjøtt tidligere. Men jeg spiser kjøtt, fordi det har så bra biotilgjengelighet på proteiner, mm. og det så veldig næringsrikt. Det enkel, det en fantastisk måte å få i seg proteiner på. Ja. Og så smaker det godt. Ja. ja, det gjør det. Men har du kjørt sånn her carnivore diet? Nei, jeg har ikke testet carnivore. Det står egentlig på lista, og jeg har veldig lyst til å teste det. Ja. Men jeg har kjørt mye lavkarbo og sånn keto-diet. Ja. Og da går det veldig mye kjøtt. Fordi det veldig vanskelig å kjøre en sånn diet uten kjøtt. Ja. Jeg vet nesten ikke hvordan du skal greie det uten. Det finnes sikkert muligheter altså, men... Trenger vi å være så redd for rødt kjøtt som på en måte myndighetene sier, holdt jeg på å si? Sånn som kostholdet i den vestlige verden her, så vil jeg si ja. Fordi man spiser så jævla mye ultraprosessert kjøtt. Ja. Det det som den store styggulven. Mange av de studiene hvor de forsker på kjøtt og kreft, så det ikke skilt unna bearbeidingsmetoden på kjøttet. Så Nei. Alt blir bare trøkt i en mølje, og da slår det dårlig ut. Ja. Så det har vært veldig interessant å sette en stor, god studie gjort med rent kjøtt. Mm. Og så det kontroversielle med de blue zones da. Mange av de sier altså, de spiser nesten ikke kjøtt, men det, noen av de spiser også kjøtt. Så ja, kontroversielt. Men jeg tror ikke kjøtt går utover levetiden din, hvis Nei. Du gjør det riktig. Så kjøttdeig, det liksom ikke så bra, men så kjøper bare en indre filet fra kjøttdisken på meny på Fornebu S. Ja. Den mer, bedre, rett på grillen. Ja, ikke sant? Men det da, når du griller da, mm. og du får svidd skorpe, så får du deg i kreftfremkallende stoffer. Gjør du det? Ja. Spesielt hvis du svire. Ja, ok. Da har du noe som heter akrylamid. Ja, det får jeg svirer du, det får, aldri. Nei, ikke sant? Du får jo mye, det får også andre ting da. Ja. Men det er veldig mye i bearbeidingen av kjøttet. Så du, den kjipe løsningen på det her er jo kokekjøtt. Kokekjøtt? Ja. Nei, det går ikke. Samene har gjort det i veldig lang tid. Ja, ok. Så, men nå vet jeg ikke... hvor lenge de lever eller, jeg har ikke noen statistikk på det, men, men det, altså, det, altså, alt med måte, ikke sant, og så tilbereder kjøttet på en skånsom måte, det tror jeg hjelper veldig da, ja. For å dempe disse negative sidene med kjøtt. Ja, jeg ser den. Nei, ok, så vi må ha litt kjøtt, men det er viktig med bra kjøtt. Ja, det vil jeg si, fordi... Kobe steaks, og bare kjøre på. ja, det blir fryktelig dyrt. Men du har jo også dette her med dyrevelferd også, ikke sant? Ja. Jeg prøver å ta hensyn til det også, så jeg liker å kjøpe kjøtt som kommer fra dyr som har vært mye ute, prøver å velge økologisk, eller kommer fra grassfora dyr. Det liksom... Da får du i teorien litt bedre næring i kjøttet, for det jo mye av kjøttet fra industridyr da. Jeg har bare stått og spist sojapellets hele livet, ikke sant? Ja. Så hvor bra er det? Ikke optimalt. Ikke optimalt, og så er det det med dyrevelferd da. Ja. Ja, det jo ikke noe gøy det heller å bare stå og fôre. Nei, ikke sant? Men ultraprosessert kjøtt da, det jo kjøttdeig, og så hamburger. Ja, altså kjøttdeig er jo ikke det verste. Så lenge det kommer fra rent kjøtt, altså da er det bare kvernet det. Hva det verste? Pølse, vil jeg tenke meg. Altså pølse, grillpølser, ja. Og disse tingene her, de er tilsatt mye svineri. Ja. Nå har vi kommet så langt at produsenter av kjøtt, altså en kyllingprodusent må skryte av at kyllingkjøttet deres er kylling. Ikke ja. Vi er der. Ja, det er litt vilt. Ja, det er litt vilt. Så det beste er jo å finne
rent kjøtt, hvor det ikke hvor det liksom en innholdsfortegnelse som bare sier hva næring og ikke tidig grenser, liksom, som har puttet på I tillegg. Ja. Nei, det fascinerende med fiskekaker også. Ja. Av og til så reklam, liksom på boksen står det 60% fisk. Tenker jeg, det ikke 100% fisk her? Ja, ikke sant? Hva resten? Ja. Nei. Ok, men så gode råvarer som mulig, det jo en gjennomgående trend her, hører jeg. Ja, du, altså, når vi snor vår skinn på alle disse tingene, så kommer vi alltid tilbake til basicen. Ja. Og det som gode råvarer da. Så bør du egentlig ha en liten sånn der farm i hagen. Det hadde vært det beste. Det hadde vært det aller beste. Ja. Det hadde vært kult. Men bønder, de har jo det. Ja. Men det jo ikke noe sånn at bønder lever sinnssykt mye lenger enn vanlige folk. Nei, jeg har ikke sett noen data på det. Nei. Og så vet jeg det at jeg mener jeg har gjort en studie på barn som vokser opp på for store kommersielle gårder, har mye mer, de har høye verdier av sprøytegift I seg. Ja. De, når bonde så blir du utsatt for en del kjemikalier, som sikkert ikke helt gunstig. Ja, så det negativt der. Men så har du jo andre gårder da, som driver kanskje med ren kjøttproduksjon da, og har dyrene sine ute hele året, så de har jo tilgang til gode råvarer. Ja. Ellers så har du jo også bønder som bare kun driver med dyrking av grønnsaker, kanskje økologisk, og liksom ikke så hardt sprøyta, selv om de bruker sprøytemidler de også. Ja. Ja, ok. Så, men råvarer, gode råvarer, mindre prosessert, det liksom en rød tråd her. Det det. Proteiner. Ja. Anbefalt inntak på proteiner jo 0,2 gram per kilo. 0,8, ja. Sorry. 0,8 gram per kilo kroppsvekt. Korrekt? Ja. Ja. Og der, den her også kontroversiell, for da sier man som at vi bør spise mindre kjøtt, fordi vi får oss mye mer enn 0,8 gram per kroppsvekt. Da. Men hva disse tallene basert på? Hva 0,8 gram basert på? Og det kommer jo fra, hvis jeg husker riktig, så det basert på hva som skal minimum til for at du skal fungere. Så hvis du litt aktiv, og trener litt styrke og sånne ting, og trenger litt mer, så ikke 0,8 nok. Nei. Og det gjort noen studier som viser det at det optimale rundt 1,6. Dobbelt så mye? Ja, dobbelt så mye. Og spesielt de som får eldre mennesker, de trenger enda mer proteiner enn de som yngre. Ja. Så yngre mennesker trenger ikke å dytte inn på så fryktelig mye, men jo eldre du blir, jo mer proteiner må du ha. Ja. Og det kommer litt av det at noen, altså en av grunnene for dødsårsaker da, blant eldre, kommer av for lite muskler, og så styrken forsvinner. Og da du trenger mer proteiner for å opprettholde styrken. Ja. Så, og det sikkert noen som vil være uenige da. Og så det mye uenighet innen dette her med longevity da, og biohacking-miljøet. For det har jo vist det at noen organismer da, og jeg tror jeg testet på mus og merk, hvis du gir dem veldig lite proteiner, så lever de lenger. Og da tenker du, ah shit, hva skal jeg gjøre? Fordi vi vet, de har gjort noen forsøk som viser at 1,6 det optimale. Men her så sier vi det at jo mindre proteiner, jo lenger lever du. Ja. Hva gjør du? Og da det jo sånn at de forsøkene som viser at man lever lenger med mindre proteiner, de gjort på dyr, mus og mener det merk. Vi mennesker. Ja, ikke vi dyr. Så, jo, vi dyr, men det så mye rart som fungerer på mus i et laboratorie, og ormer eller organismer i sånn petroskåler eller noe sånt, som ikke kan overføres til mennesker. Nei. Så det jo mange medisiner da, som har vært veldig lovende, som fungerer på mus eller andre organismer, og så når det kommer til mennesker så fungerer det ikke. Fordi vi forskjellige. Men her der må jeg pushe tilbake på den her Reservatol og NMN, som jo fra han her, David Sinclair, da, han mener dette her skal tas. Der jo en av på en måte kickeren der, det jo at det funker veldig, veldig bra på mus. Så de lever kjempelenge hvis de får dette.
Så er det litt sånn her, det blir jo veldig sånn her jungel, du må sette deg sinnssykt inn i dette her, for å forstå helt hva vi skulle gjort egentlig, men så det noen ganger at det overførbart fra mus, mens andre ganger ikke. Ja, prøve, nå kommer jeg ikke på noen tilfelle hvor ting har fungert på mus som fungerer på, på mennesker, noen konkret eksempel. Men vi har det her med, som vi snakker om, resveratrol og NMN/NR. Og jeg slukte jo alt det her, David Sinclair sa. Og jeg kjøpte jo det her, ikke sant? Og begynte å ta det her. Men ingeniøren i meg sa liksom at vi må se litt mer på detaljene her. Og så kikket jeg litt rundt på YouTube og fant noen videoer som gikk litt i sømne på det her. Så viste det seg det at det var ikke overførbart til mennesker. Og at David Sinclair, han, jeg vil si han juksa med resveratrol-resultatene, fordi de har prøvd å gjøre eksperimentet igjen, under mye bedre forhold, de greier ikke å etterskape disse resultatene. Ja, ok. Det går ikke. Nei. Så det har vist seg det at det, de studiene som han var med på, eller den første studien med resveratrol, der var det en laboratoriefeil, som var årsaken til hvorfor de organismene levde mye lenger. Ja, ja. Så jeg mener var merk. Og da, ikke sant? Da funker det jo ikke da. Og de har jo kjørt delt studier med NMN på mennesker. Og de resultatene har ingen av de, liksom, ingen av de resultatene vi håper på har blitt oppnådd. Nei. Og det du vil når du tar NMN, som en form for vitamin B3, det du ønsker, det å få opp nivået, noe som heter NAD, N-A-D, som en slags energibringer for cellene våre, og inni cellene så det mitokondrier og sånne ting. Men du vil ha opp nivået NAD, for det viser deg at med alderen så synker den, og det går utover reparasjon av DNA og energiproduksjon og så, sånne, og så videre. Men å ta disse tilskuddene funker ikke som vi trodde det skulle. Nei. Dessverre. Så jeg skulle gjerne ønske at det var sånn. Det de har bevist er at det øker faktisk NAD-nivåene i blodet. Men du vil jo se at det kommer inn i vev. Du vil se det i muskler. Så det de har gjort det jo at de har tatt rett og slett kjøttprøver, da. Sånn biopsi er det det heter, tror jeg. Og så har de sett at shit, det har ikke vært noen økning av NAD. Nei. Veldig skuffende. Så resveratrol og NMN, det er bare å glemme? Sånn som det er nå, så har det ingen hensikt, og tvert imot så kan det gjøre faktisk mer skade enn nytte, for det jo i hvert fall på resveratrol, og så har du noe som heter metformin nå, litt av samme greie, og har vist seg det at det kan det peker mot at det kan blokkere VO2 max. Ja, ja. Ja. Og er det noe vi ikke vil, så er det for dårligere VO2 max. For VO2 max er forbundet med lang levetid. Ja. Så den må være høy. Så den må være høy. Ja. Det er, og jeg har, for helt ærlig, jeg har aldri vært noe flink på utholdenhetstrening og løping og sånne ting. Men etter jeg leste veldig mye om VO2 max og de studiene som har blitt gjort, så har jeg begynt å løpe. Ja. Og jeg har fått det som er kult, som man kan ta med seg, det at på veldig liten innsats, jeg løper ikke veldig langt, men det lille jeg har gjort, det skal ikke så mye til, så jeg har fått mye bedre VO2 max. Ja, ok. Ja, så hvis du kult. Hater å løpe alt det her, bare investere litt grann. Ikke så mye? Ikke så mye. Nei. Du må ikke løpe halvmaraton, liksom. Nei. Nei, det mange som pusher på det, altså. Spesielt, jeg føler det litt sånn der, når du blir 35, så du må løpe, du må ut og kjøre maraton, og du må liksom holde på, det sånn der, ja, nå kjører vi på Strava her. Ja. Men jeg blir litt bitt av det selv også, selv om det sinnssykt fløyt av og til å legge ut på Strava hva jeg har løpt, men det går så sinnssykt sakte, men ja, ja. Sånn er det. Simon her, han løper, juff, ikke sant? Nei. Fasting. Yes. Der er det jo ganske mye studier også. Det er også en av disse her tingene som David Sinclair anbefaler veldig sterkt. Ja. Og er det gode, gode resultater på det? Fasting har jeg mer tro på. Jeg har vel ikke sett noen,
jeg vet ikke om vi har vi har vel ikke noen sånn kjempestore meta-analyser eller metastudier på det her. Men alle peker litt I samme retning at det bra for oss. Ja. Og fasting har jo vært en kulturell greie hos mennesker I mange tusen år. Ja, for det jo det jo innebygd I veldig mange religioner også, så fasting innebygd. Det har jeg tenkt på liksom, at sånn som disse her muslimene, de faster jo en måned, tror jeg det, eller det jo kjempelenge. Ja. Så det jo veldig, jeg tror at hensikten, primær hensikten, den vel at du skal fokusere på, på troen, da, typ. Men jeg tror det liksom... Det jo en del ting som gamle kinesere har liksom, som ganske, ja, det en del ting som folk skjønte før, som viser seg å stemme ganske bra nå I 2024 også. Tror du fasting en av de tingene liksom, at de har visst at det var sunt? Jeg vet det tror jeg. Ja. Så Homo sapiens, vi har eksistert I 300 til 250 000 år. Og så har da, vi har hatt kjempegod tid på å finne ut av ting, og jeg tror fasting en av de tingene de har funnet ut at det her funker. Ja. Og så har det nesten vært det, en del av religionene som du sier, og nesten, jeg tror nesten alle religioner har hatt fasting. Kristendom har jo egentlig fasting, ja. Ja. Vi praktiserer ikke, I hvert fall ikke I Skandinavia eller Europa, tror jeg. Mm. Vi tar en fastelavnsbolle I stedet. Ja, det har gått feil vei. Men også ligger jo i navnet. Fastelavns, ikke sant? Fast. Ja. Så det har noe med fasting å gjøre. Og så har vi jo islam som faster. Ramadan. Ja. Ja. Jeg minner en måned. Ja, det en måned. Men de kan spise om natta da. Ja. Så det basically intermittent fasting. Ja, det det da. Så de har egentlig sånn, jeg vil nesten kalle det tidsbeskrivet, tidsbegrenset spisevindu. Ja. De fast, jeg mener altså, folk sier de faster I 18 timer. Jeg tenker, det egentlig fasting? Jeg kan godt kalle det da, men jeg tenker at det må gå noen dager da, for at det skal være fasting. Ja. Men det viser seg det fra studier og gjort på dyr, og mange anekdoter da fra mennesker, at de føler seg så mye bedre etter fasting. Mm. Og fasting også et verktøy de også bruker imot kreft også. Ja, ok. Som en behandling. Hvor gjør de det I Norge? Jeg mener, hvis jeg husker riktig, så tror jeg Ullevål har fått en egen avdeling på det her. Mm. Og det vel en sånn type hjernekreft. Det en amerikansk professor, som, eller I hvert fall doktor og forsker på mye på kreft, som heter Thomas Seyfried. Og han mener fasting liksom, burde være første våpne da, mot enkle type kreft. Ja. Det ikke noen garantier I det her, men det har vært tilfeller hvor folk har fått fjernet kreft I hjernen med å faste. Ja, ok. Det jo veldig fiffig da. Ja, det jo helt sykt. For det jo det som det jeg har lest litt grann på fasting. Jeg prøver å gjøre det selv, så jeg spiser jo, sånn som I dag, så spiser jeg kanskje etter denne podden, og nå vi på snart halv ett her. Så det jo liksom, da I teorien da, så aktiverer du en del sånne greier som begynner å spise av de dårlige cellene. Autofagi. Hvis ikke jeg har misforstått helt da. Mm. Og det positivt, og det kan også da tydeligvis spise kreftceller, eller... Det noe med det. Hvis du faster, så bruker du opp glykogenlagret ditt I leveren. Mm. Du har ikke, etter hvert så har du ikke noe mer sukker, kall det sukker da, I ja. Kroppen. Og det viser det at hjernen må ikke ha karbohydrater for å få energi. Mm. Mens noen type kreft I hjernen trenger karbohydrater. Ja, ok. Så etter hvert når du går lenge nok, du har tømt leveren for, for dette lagret. Hvor lang tid tar det? Det litt sånn ettersom. Jeg pleier jo, sist jeg målte så brukte jeg, tror jeg rundt 26 timer. Men hvis du trener veldig hardt, når du starter med fastinga, så kan du tømme det ganske fort. Men hvordan måler du det? Altså, den jo litt kontroversiell, men du kjøper noen sånne keto-sticks ja. På apoteket, som du måler via urinen. Og så en sånn skala på noen farger, og så ser du hvilken, hvilken farge det blir på den der pinnen du tisser på da. Og så når den blir helt lilla, da du I ketose. Ja. Og da får hjernen din energi fra ketose da. Sånn, og kreftceller, enkelte typer kreft, kan ikke leve på disse keto
skal jeg kalle det, den energin fra keto, da. Altså, den greier ikke å ta til seg det. Nei. Og det ganske interessant. Men nå vi liksom litt ut på ting som ikke, altså jeg har ikke så mye penger på kreft, men det det jeg som har hørt fra Thomas Seyfried, da. Og han ingen domskalle, for å si det sånn. Og ganske interessant. Og det blir faktisk brukt som et våpen da, mot kreft. Ja, det jo litt kult da. Og det understreker jo da hvor kraftig faste kan være. Ja. Men så du får, vil du si at du får noen effekt da hvis du faster i 14 timer? Ja. Du gjør det? Ja. For det hvis vi hører på fagpersoner da, Mari Kolby for eksempel, gi tarmen hvile. Det tror jeg bra. Ja. Og gi kroppen litt hvile fra fordøying. Sånn det får, og da litt, jeg tror det liksom handler litt om omstilling av energi. Kroppen din bruker veldig mye energi på å fordøye, og så endelig får en pause, og nå kan den fokusere på andre ting. Ja. Og når vi sover, så får vi en slags form for fasting da. Så det litt sånn drahjelp å bruke den. Ja. Ja, for det jeg gjør, jeg prøver å liksom stoppe å spise ikke for sent, og så sover jeg, og så går jeg til lunsj, eller prøver å dra ned. Jeg merker at jeg bygger opp litt grann toleranse. Første gang jeg gikk til klokka 12 uten å spise, jeg har spist frokost hele livet. Så det var helt vilt, altså. Jeg tenkte bare, nå dør jeg. Jeg stryker med her. Ja. Og ble liksom dårlig på jobb og alt mulig. Så, men nå det liksom bygget opp litt toleranse, virker det sånn. Så nå går det mye, det går mye enklere. Ja, det var sånn for meg i begynnelsen også. Tidligere som en herrhus... Når du sier fasting til folk, så ser de for seg at de skal ligge i fosterstilling og sulte. De forbinder det med sult, ikke sant? Men det jo ikke det. Men det er tøft de første gangene. Jeg husker mine første ganger, og det var sånn der, herregud, magen klikker jo helt, og du bare kjenner en ekstrem sultfølelse. Ja. Men den går over, og du blir vant til det. Ja. Og det som fint med faste, meste jeg faste er vel 80 timer eller annet, litt over 3 dager. 80 timer? Ja, ja. Så hvis du kjenner deg dårlig, eller et eller annet, og du føler at det her føles ikke bra, så kan du bryte fasten med en gang. Ja. Så det som, det enkelt, føler deg dritt, ja, du bare bryter fasten med en gang, så prøver igjen en annen gang. Ja, men du føler deg jo dritt når du faster. Ja, jeg føler meg ganske fresh etter hvert når jeg har blitt vant til det da. Ja. Og jeg trener som vanlig og alt sammen. Ja. Fordi, altså, og litt av, jeg skal kalle det logikken bak fasting, eller litt rasjonale da, det jo det at det, hvis vi ser for steinalder menneske da, det kunne kanskje gå dagesvis uten mat, og hvis du skulle da bli veldig redusert, så ville du ikke greie å finne mat til slutt, du ville ikke kunne greie å jakte. Så i teorien så skal du bli ganske skjerpet da, av å faste. Ja. Og så er det her er ikke holdt jeg på å si vedtatt, men altså det noe som peker på det at hvis du går lenge nok uten mat, altså du faster lenge nok, så vil kroppen produsere hormoner som fungerer som steroider for å holde musklene dine i gang. Ja. For å unngå muskeltapp. Men mest sannsynlig så vil du tape muskelmasse uansett. Ja. Men kroppen har tenkt på det her før. Kroppen har opplevd det her før. Så det som en måte å simulere dårlige tider på. Og da vi har sikkert hatt mange dårlige tider gjennom 300 000 år. Ja, ja. Ikke sant? Og da kan vi da simulere disse dårlige tider, og da har sikkert kroppen finnet ut en annen måte at ja, disse dårlige tider, så kan vi gjøre noe godt for kroppen. Ja. Som blant annet autofagi, da, som er gjenspising av egne celler, da, dårlige celler. Og for meg så, jeg mener det har hatt en påvirkning av min skade i høyre arm. Ja, ok. Men det, nå skal man ta det med klype salt, for det kan være mange grunner til hvorfor jeg ble bedre. Det kan jo være ta tida til hjelp. Ja, placebo. Placebo. Nei, det er mye, det er litt sånn der hele det der space her, litt sånn der følelse fra min mørke, føler jeg. Ja, og da kommer jeg tilbake til biohacking. Du må teste det selv. Ja. Du må gjøre litt eksperimenter på deg selv. Sånn som jeg går med glukosemålet nå, så tester jeg ting på meg selv, ikke sant? Ja. Men hvor lenge går du med den? Den var i 14 dager. Ja. Så siste i dag. Sover du med den også? Ja, ja. Den i hele tiden. Du merker den ikke. Nei. Så interessant å se. Så det jeg egentlig ville teste med den, var jo å se hvor godt tåler jeg på T3.
poteter kontra ris, mm. søtpotet og bønder ja. For å sjekke. Og så gikk jeg litt sånn bananas da, kjøpte meg pizza og bare sier liksom, hvor gærent kan det bli og sånne ting da. Mm. Så det var bare litt for gøy, rett og slett. Ja. Ble det gærent med pizza? Det ble gærent med pizza. Ja. Prøvde meg på is også, med mye sukker. Ble veldig gærent. Ja. Det har nesten vært interessant å gjort selv, altså. Ja, fordi når det har gått lenge nok med å spise bra, og du begynner å spise litt dritt igjen, da kjenner du det mye mer. Ja. Som litt sånn dessverre da. Ja. Fordi den, hvis jeg tenker tilbake for 3 år siden, hvor jeg liksom, når dårlig mat var en del av kostholdet mitt, så tenkte jeg ikke så mye over det. Nei. For du visste liksom ikke hva alternativet var. Men når jeg begynte altså. Du ble avhengig. Ja, ja, ja. Altså, det jeg ser på blodsukkeret da, at det går jo som en jojo gjennom natta for eksempel, etter å ha spist noe rett ved legemet, og spist noe dårlig da. Ja. Så det bare understreker da, hvor viktig det med riktig mat. Ja. Ok, men hvis vi skal bare oppsummere litt grann her da, så det å ha gode, prøve for så god søvn som mulig, prøve å spise så godt som mulig, veldig lite ultraprosessert, gode råvarer, jo bedre råvarer jo bedre, og egentlig bevege seg, og få i seg nok proteiner, litt grann mer når du blir eldre, og også å faste. Da har vi et ganske også ut med reservatol og NMN. Ja, fordi sånn som forskning er i dag, så har det ingen hensikt. Nei. Og det er veldig mange som blir skuffet når jeg sier det, fordi folk vil gjerne høre det de vil høre. Ja. Og det letteste du kan gjøre i verden, det er jo bare å ta en pille, ikke sant? Og bare, oi, nå går alt, nå er det som vidunderpille, ikke sant? Men dessverre, det er ikke så lett. Nei. Så det havner alt, går alltid tilbake til basicen. Trening, kosthold, søvn. Så resveratrol, NMN og metformin og de der typiske biohacker vidunderpillene har per dags dato ikke noe for seg. Nei. Men jeg er ikke rett for å endre mening hvis det kommer forskning om 5 år så sier jeg at NMN ja, det forlenger ikke livet ditt men det forebygger kanskje kreft da, for eksempel ja. Alzheimer's eller liksom. Sånn. Greit, kjør på. Men sånn som vi står nå Tar du noe kosttilskudd selv? Ja, jeg tar ganske... Okay, jeg gjør ikke sånn som Brian Johnson, han i gærningen i USA og tar 100 piller. Nei. Men jeg har en liste. Og jeg prøver å være litt forsiktig med å anbefale hva folk skal ta da. Men er det en ting jeg ikke er redd for å anbefale, så er det kreatin. Ja. Det er nummer én. Men tar du kreatin hver da? Ja. Selv om du ikke trenger styrke? Ja. Og det viser det at selv om man ikke trener, så er kreatin... kjempefint til å konservere muskelmasse, uansett. Ja, ok. Så, og du vil ha med deg mest mulig styrke og muskelmasse inn i alderdommen. Mm. Så push kreatin på de eldre, det mener jeg. Ja, og nå kommer det også nyere studier som viser det at det er veldig bra for hjernen også. Ja, ok. Så hvis du kan da både konservere muskler, og det kan kanskje gi deg bedre hukommelse, kanskje forebygge mot demens da. Mm. Da er det vinn-vinn. Og så er det det kosttilskuddet som har forsket mest på av alt. Ja. Vi har over 50 år med studier på det her. Så det er ganske trygt. Men som en disclaimer da, så hør alltid med helsekvalifisert personell. Ja, det får vi bare ta en disclaimer på hele podden. Dette er bare egne meninger vi holder på med. Ja. Og i alle fall for min del så har jeg ikke snøring på hva jeg holder på med. Mm. Så det er en kjempe disclaimer. Ja. Men ja. Nei, men ok, da skal jeg kjøpe en bøtte med kreatin til min far da. Ja, gjør det. Jeg har kjøpt mamma og pappa. Ja, hvordan fikk du overtalt de til å gå på det? For min far kommer til å si garantert, jeg er ikke så sikker på dette. Jeg er ikke det noe sånn der. Han har ikke noe interesse av å bli svær og sterk. Nei, men han spiller heller på den der hjernebiten da. Ja. Kan du legge noen stikk til den da? Bare si, vet du, jeg synes det begynner å huske litt dårlig. Men du tror du burde begynne å ta litt kreatin, ja. Ja, jeg får kanskje hoste opp et par... Det er kanskje way to go. Hoste opp et par av disse studiene, og så printe de ut. Så bare gi det til den. Les dette i morgen. Gjør det, fordi jeg mener den aller siste, den er veldig bra når det kommer til... Fordi det kom noen studier som pekte på at det kan være bra for hjernen. Ja. Så tror jeg... Nå husker jeg ikke detaljene, for jeg har ikke lest hele studien ferdig, men at det nyeste... går mye mer i dybden på hva kreatin gjør for hjernen. Ja. Og det er ganske lovende resultater. Ja, ok. Og det er liksom, jeg må kjøpe det her til bestemor nå. Ja.
ikke sant? Ja, ja, det kult. Og det er lavterskelkosttilskudd, enkelt, blander i vann, og det billig. Ja, ja, det ganske billig altså. Så det som, for meg, det en no-brainer. Ja. Da tar vi det, setter vi det som slutpunkt. Christian, utrolig kult å prate med deg. Utrolig kult at du bare dykker inn i dette her, og så tester det på deg selv, og så mulig med å få med sånne her glykogen-greier. Det det disse Ingebrigtsen-brødrene holder på med? Må måle når de løper? Det vet jeg ikke. Nei. For å være helt ærlig. Nei, de tar noe sånne her blod rett etter de har løpt. Og... Ja, stemmer. Det ikke for å måle blodsukkeret. Nei. De skal måle noe annet. Jeg husker selvfølgelig ikke navnet på det nå. Nei. Nei, jeg skal i hvert fall begynne å prikke meg i fingeren og se etter jeg har løpt. Kanskje det blir mye... Mye bedre til å løpe da. Jeg skal gjøre det her også. Ja. Christian, takk for at du kom. Veldig spennende å prate med deg, og så bare masse lykke til videre. Tusen takk. Tusen takk for at jeg fikk komme.